Jeg har en stor jerngryte her sånn, og store biter med bacon, som skal få lov til å frese i litt olje, på sånn middels pluss temperatur, til du får trukket ut mye av fettet. Når baconet da er gyllent og fint, så løfter du ut med en hulløse eller lignende. Så bare legg det over på en tallerken eller en bolle i mellomtiden. Vi bruner opp kjøttet i samme pannen. Når da alt kjøttet er brunet opp, så har vi det bare etter hvert over på et stekebrett. Og da kan vi også blande med baconet. Og så skal vi ha på litt hvetemel. Så skal vi da bake det videre i ovnen. Og da blir det en nærmest sånn karamellisert hinne, som både vil forsterke bruningseffekten, men også jevne sausen etterpå. Så setter vi det inn i ovnen ca. 10-15 minutter på 200 grader varmluft, så at du får en sånn fin, crusty skorpe. Mens kjøttet baker i ovnen, så skal vi ta oss og frese litt løk på middels temperatur, sammen med litt gulrøtter. Når du begynner å få god farve oppi her, og løken begynner å bli god og myk, så skal vi også ha i litt urter og timian, og kan godt ha i hele kvasten, og gjerne litt ferske eller tørkede laurbærblader, og et par knuste hvitløksfedd. Og så skal vi ha i litt tomatpuré, et par spiseskjeer. Når tomatpuréen er frest, så har vi bare kjøttet og baconet tilbake i gryta. Og så heller vi på rødvinen, nesten så det dekker kjøttet. Og så supplerer vi med en god oksekraft, enten enda kokt selv, eller en god innkjøpt en, og bruk helst ikke terning. Vend om et par ganger, sånn at alt blander seg veldig godt. Og da vil dette bli dunderskjønt. Legg lokk på, kok opp, og la den da bake forsiktig videre. Du kan godt sette den i ovnen, eller bare sette den på de hjørnene av komfyren, så at den bare småputrer i et par timer. Det blir godt, det. Mens gryta koker, skal vi også gjøre ferdig grønnsakene. Det er sølvløk, eller delikatesseløk, og champignonger. Og de bare bruner vi opp da i en blanding av smør og olje. Og bruk gjerne sånn middels pluss temperatur, så at det blir gyllene overalt. Og så koker vi det inn med buljong etterpå. Da er det på tide å tilføre disse små løkene. Og da prøver jeg å løfte ut løken av den buljongen. Og videre så har jeg så da de stekte champignongene, som jeg har stekt mens kjøttet har kokt. Og da, Anita, da har du en ordentlig, ekte bœuf bourguignon med masser av kjærlighet.